kamp i Houston. Det var altså Seattle Supersonics som var på besøk og møtte Rockets. Team Olajuwon og Rockets var best i begynnelsen. Bra fastbreak her. Sam Cassell tilbake til Chucky Brown. Og det så bra ut. Nydelig dunk her av Robert Horry. Men så kom forsvaret til Seattle til sin rett. Det er jo der de har vært best i NBA så langt i år. Spiller glimrende forsvar Gary Payton. Perkins til Payton. Til Sean Kemp. Ingen står i veien der. Og Sean Kemp med en dunk. Denne trepoengeren, helt mot slutten av kampen, fra Percy Hawkins, var det som var vel det mest avgjørende. 10 sekunder igjen her. Gary Payton, trepoenger. Og Seattle Supersonics vinner over Houston Rockets etter ekstraomganger.